Kom en liten stick. Nej, stopp, fog! Fog, stopp! Jag hoppar. Skada inte så fort. 5 seconds remaining. Prevent further access to the biohazard container. Oh, grymt. Spänn alltså. Friendly is victorious. Loading mag! Nej. Hoppe. Ja, det er æsjen her på vinduet. Hvis du hopper ut av det vinduet nå, så kan vi ta æsjen for å stå på dronen sin. Rett over vinduet der. Jeg prøver igjen da. Han er til venstre i det vinduet. Han er til høyre i det vinduet. Og sikter inn mot Pellus. Og nå skyter hun etter Ella som er på min. Ok, og siste er... Hun er fortsatt ved den bilen hvor du skjøt henne i stad. Hvor da? Inn den lille lure gangen bak, liksom. Ok, da skader jeg igjen der nå. Nei, dæven! Han var ikke skadet. Nei, jeg gikk ut da. Jeg ble kicka. Ja, nå går det. De ba meg for sånn gullater, egentlig. Secure the room, protect the biocontainer. Ærlig, Marius. Den kommer igjen inn på badet her, da. Jeg hører ikke se. Resume securing the container once the threat is neutralized. Op 4 last stop standing. Secure the room. Protect the bio container. Oi, shit, man er utenfor vinduet. Herlig, Marius. Herlig, Marius. Jeg har døra. Faen, hva skjedde da? Å, begge to kommer her. Hvordan havner jeg hos deg, Mathias? Nå er jeg inne der, jeg sitter fast. Hva skjer det? Hei! Bitch! Hva er innen fra vinduet? Ja, under deg. Nå kommer vi løpet mot mot garasjen. Ja. Ned trappa, eller? Ja. En er død, men han blir reddet opp. Det er liksom. Herlig. Herlig, Marius.
One friendly remaining. Ah, bak meg på en gang. Ute i gangen der. Bra, Marius. Inne nå. Gikk i glissmåten. I B. Oi! Hei, oi, oi! Kom igjen, trykk! Hva faen? Det var en til høyre for meg, tror jeg på. Bak meg! Ja! Herlig! Hey, Ole. Yeah, and they...